var hyggelig med syke dansepartner. Ja, og en fantastisk åpning på et frokost-TV. Dette er altså da Dag Vågsås, årets Justerprisvinner. Med revy som hobby og yrke og lidenskap, altså, ikke sant? Jo, det stemmer det. Ja. Noen roser fra oss også i anledning av prisen. Skal vi bytte til vin og roser? Ja, det er jo veldig synd, da, men det var jo fantastiske blomster. Altså. Hvis du kan passe på den så lenge. Skal jeg gjøre det. Tusen, tusen takk. Dag, det kom vel som en liten overraskelse på deg, Justerprisen, nå sist onsdag. Stor overraskelse, vil jeg si, ja. Ja, da, nei, det var jo veldig hyggelig. Veldig ærefullt, egentlig. Og særlig da, å få den av Juster selv. Og, nei, jeg synes fremdeles det er utrolig. Det er veldig oppmuntring, i hvert fall. Det er veldig sporet til oppmuntring de gangene man, som vi alle har det, hvor man ikke tror på seg selv og ikke synes at det man gjør er bra nok. Så er det godt å vite at man har fått et slik pris som da kan sette selvtilliten på topp igjen. Og så koselig. Skal vi titte litt på da det skjedde? Se på overrekkelsen. Ja, så har jeg da et glede, et gavebrev, som du ikke skal skatte av, hvis du kan reise på den. Den er på 10.000 kroner. Vær så god. Tusen takk. Det er en glede som den som leverer den ut, og gir den til deg i dag. Hjertelig tusen takk. Dag, hvorfor blir det revy for alle penger på deg? Nei, det er vel fordi det er det jeg føler jeg kan. Jeg kan ikke gjøre alt det som andre mennesker i samfunnet heldigvis gjør for meg. Så noen må gjøre det, og så har jeg lært så veldig mye av de jeg har fått lov å jobbe sammen med. Ikke minst Einar Skanke, som var den andre som fikk prisen i år. Og jeg synes jo det er veldig hyggelig å få den ved siden av han, fordi at det var han som i sin tid oppdaget meg og lot meg få en sjanse i profesjonell revy første gang, slik som han har gjort med så veldig mange andre her hjemme. I tillegg til Skanke og Juster, så har du noen andre i hjertet ditt. Fred Astaire og Buster Keaton. Hvordan oppstod det? Ja, hvor lang tid har vi? Nei, det er bare at alle må ha noen forbilder. Jeg tror alle har det på en eller annen måte. Og jeg har automatisk tidlig i min ungdom fått de to, og de representerer egentlig det beste av alt. Det var perfeksjonister begge to, og jeg tror jeg har lært nesten kanskje mest av å studere de to på hvert sitt hold. Vi må jo nesten spørre deg da, hva er det du har gjort for noe? For det er jo et stort land dette her, og det er kanskje ikke alle som har sett deg på en scene. Ja, de har sett deg pingvinere akkurat nå da. Ja, jeg har gjort småting i fjernsyn og på video og reklamefilmer og også på scenen, men det er jo for det meste her i Oslo. Selv om jeg nå har vært så heldig å få begynne å få lov å begynne å spille i Fredrikstad. Hvor jeg gjorde en sommerrevy i fjor sommer, og skal tilbake igjen sommeren som kommer. Og det gleder jeg meg veldig til, fordi det er noe helt annet og spesielt å arbeide i en mindre by enn Oslo. Hvorfor skal man nødvendigvis gjøre alt her? Og jeg synes du har gjort store ting i Oslo. Jeg har sett deg stå på scenen på Oslo Nye. Og ja, du spilte si mange av de andre. Si det du sa i går. Det var fantastisk. Hva sa du i går? Si hva du sa i går. Jeg sa til toppen at jeg synes du spilte ut hele registret, og du fikk de andre til å forsvinne. Ja, ja. Nå vil du ikke si mer. Men jeg vil gjerne ha med en ting til, og det er at innsatsen din på dette eldre teatret. Ja, det er også noe jeg har vært heldig å få være med på. Det er Ingebjørg Schem og Thor Stokke, som for en del år siden satte i gang seniorteatret. Som da er et teater som går ut på primært å henvende seg til eldre mennesker. Og man spiller da på dagtid, slik at det ikke skal være farlig, som det jo er her i Oslo ofte, å gå ut om kvelden. Og der har jeg satt opp en revy for dem, og nå nylig før jul en kabaret, som vi fremdeles turnerer litt med. Og det er veldig moro å spille for eldre, akkurat som det også er veldig moro å spille for barn, for det har jeg også fått lov å gjøre. Mm. Men så er du inne på eldre? Ja, eldre filmer er du veldig interessert i, og vi kan by deg på en eldre tegnefilm. Skikkelig oldtimer.